En mann ble stukket ned med kniv i en pub i Rådhusgaten i Oslo ved 19.30-tiden i kveld. Han ble brakt til sykehus og operert, og tilstanden betegnes som stabil. Knivstikkingen skjedde etter at en mann kom i klammeri med betjeningen og ble kastet ut av puben. En time senere kom han tilbake med to kamerater, tydelig innstilt på å ta hevn. Offeret ble stukket ned like etterpå. Politiet har ikke pågrepet gjerningsmennene.